Takk Linda, og takk for at jeg får komme, og hei alle sammen. Velferd en fellesoppgave, overskriften på innlegget mitt. Dette jo en påstand, og det en hypotese, men det kan også formuleres som et spørsmål. Og dette et av spørsmålene vi har stilt oss i KS Partnerskap for radikal innovasjon. Og dette partnerskapet og programmet opprettet på bakgrunn av ønskene fra kommuner og fylkeskommuner, hvor KS ble bedt om å ta et større ansvar og bidra til et taktskifte innenfor innovasjon og utvikling. Og vi jobber med ulike prosjekter rettet mot ungt utenforskap og konsekvenser av demografisk utvikling. Og et av spørsmålene og dagens tema jo hvorfor vi skal mobilisere, eller at det viktig å mobilisere, og et av prosjektene vi jobber med nettopp rettet mot mobilisering. Demografien treffer kommunene ulikt, det vet vi, men den treffer oss alle. Og litt avhengig av hvor i landet man geografisk, og størrelse på kommunene og så videre, så vet vi at dette treffer ulikt, men det treffer oss alle. Det handler om flyttestrøm, det handler om hvor mange barn som fødes, men selvfølgelig også dette at vi lever lenger, og at vi blir flere eldre. Så hva gjør vi da, når vi skal møte disse utfordringene? Det er dette vi jobber med i dette prosjektet, som retter seg mot å mobilisere. Og noen av de områdene vi lurer på om kan hjelpe oss i å møte konsekvensene, blant annet dette å få oppmerksomheten og skape en debatt lokalt om hvordan dette treffer oss. Hvordan samfunn ønsker vi oss her hos oss? Det å få opp denne debatten og få opp bevisstheten kan også gjøre det enklere for innbyggere og politikere og kanskje se på nye løsninger. For det en ting vi vet, så vi nødt til å tenke nytt om hvordan vi blant annet løser en del oppgaver. Vi har ikke hverken mennesker eller ressurser til å levere helse- og omsorgstjenester på samme måte som vi gjør i dag i fremtiden. Dette også med å kanskje klare å tenke mer langsiktig og ta beslutninger på et langsiktig perspektiv kan også være viktig når vi skal møte fremtidens utfordringer. Og for å understøtte denne lokale diskusjonen og mobilisere nye løsninger, så jobber vi med å utvikle et verktøy som nettopp har til hensikt å hjelpe kommuner, folkevalgte og innbyggere til å nettopp ha denne diskusjonen. Målgruppa kommunestyrer, og det innbyggere. Vi håper at verktøyet kan bidra til en debatt om hvilket samfunn vi ønsker oss i 2040. For hovedbudskapet nettopp vi kan ikke begynne å fikse 2040 i 2040. Da det for sent. Dette verktøyet skal ligge på ks.no, og det under utvikling, og det vil lanseres når det innholdet klart. Men så tilbake til påstanden. Velferd en fellesoppgave. For å møte morgendagens velferdsbehov, så må vi tenke nytt. Og hvordan vi skaper velferd i lokalsamfunnene våre. Vi kan for eksempel stille oss hvordan vi kan utnytte ressursene vi har tilgjengelig på nye måter. Hvordan kan vi inkludere flere i utdanning og arbeidsliv og samfunnsliv? Vi har rett og slett ikke råd til at så mange som skal stå utenfor samfunnet vårt. Vi kan også kanskje tenke nytt om roller, oppgaver og ansvar. Kan vi samarbeide på nye måter med ulike aktører i lokalsamfunnet? Det kan være seg frivillighet, næringsliv, sivilsamfunn. Og da vet jeg at vår forrige innlegg fra Ove Jakobsen viser til noen fine og viktige måter å nettopp få til det på. Og teknologi kan selvfølgelig også være et viktig stikkord i denne sammenhengen, bare for å nevne noe. For det først og fremst lokalt vi må skape de nye løsningene som nettopp skal treffe og være gode for innbyggerne våre. Men som på tampen så vil jeg bare gi dere et eksempel på et nasjonalt initiativ som også retter seg mot nettopp det samme. Og det et eksempel på hvordan en nasjonal aktør kan ta en ny rolle. For KS har inngått et samarbeid med Posten Norge, der vi ser på hvordan Postens distribusjonsnett
som da selvfølgelig bidrar til å levere post og pakker, kan bidra til velferdsutvikling lokalt på nye måter. Dette et spennende samarbeid som vi i gang med, og som vi kan komme tilbake til når prosjektet har kommet litt lenger. Men til slutt så vil jeg bare si lykke til med å mobilisere. Det trenger vi for å møte framtidens behov. Takk for meg.